Ja, da skal vi begynne på det siste temaet i distribusjonsplanleggingen, det er del E om betjening av greiner i nettverk. Da skal vi ta for oss en del eksempel der problemstillingen nå er å betjene greiner. Vanligvis har jo vi sett på problemstillingen der vi skal betjene noder, altså vi har kunder i ulike noder for eksempel, at greinene bare har vært hjelpemidler. Men nå er det faktisk greinene som er kundene, for å si det sånn. Og i det eksempelet her så er det Mista som har fått i oppdrag å vedlikeholde veiene i en landsdel her. Så de må da selvsagt inspisere alle veiene her. Og det er et sånt eksempel på den klassiske problemstillingen, det er postmans problem. Alle veiene må gå minst én gang. Og da er problemstillingen hvilken sekvens bør velges for å minimere totalt tilbakelagt distanse. Og her er da det nettverket vi skal kikke på. Det er jo det samme nettverket som vi hadde for eksempel i eksempel 21, der vi så på akkurat det samme, der vi skulle opprette veistasjoner da, for å betjene seg noen her. Men nå er problemstillingen å finne ut hvilken sekvens vi skal gå, hvilken rekkefølge skal vi velge her for å gå alle veiene og samtidig tilbakelegge minst mulig totalavstand. Så the postman's problem kan vi beskrive som følger. Vi skal finne den beste ruta for en lastbærer, og han skal da betjene alle greinene i et nettverk én og bare én gang når man starter en vilkårlig node og skal vende tilbake til den samme noden. Det kravet er én og bare én gang, altså at du skal gå en grein kun én gang. Det kan av og til gjøre at problemet blir uløselig, for av og til så må vi gå frem og tilbake. Så for å løse problemene så må vi av og til si at vi skal gå alle greinene minst én gang. Men i den klassiske versjonen så er det slik at vi skal gå greinene bare én gang. Og vi skal da betrakte uretta grafer. Og en uretta graf, det betyr altså at greinene går i begge retninger. Det er ikke piler på greinene som viser at de er enveiskjørt, for å si det sånn. Når de er uretta greinene, så betyr det at vi kan bevege oss i begge retningene. Og vi skal kikke på symmetriske kostnader, det vil si altså at kostnaden er den samme i begge retningene. Av og til så kan det jo tenkes at vi har asymmetriske kostnader, altså at det er en kostnad i ene retninga og så en annen kostnad i andre retninga. Og i så fall så har vi ikke uretta grafer, da må vi nødt til å ha retta grafer, altså at greinene, at en grein går i en retning og en annen grein går i motsatt retning. Og da kan vi ha ulik kostnad på. Men vi skal altså kikke på uretta grafer og med symmetriske kostnader. Det er det som er det vanlige. Og grafene er sammenhengende. Og det at de er sammenhengende betyr at du kan nå en hvilken som helst node fra en hvilken som helst annen node. Det betyr at en node ikke ligger på en øy, altså, for å si det sånn. Du kan bevege det fra en hvilken som helst node til en hvilken som helst annen node. Selv om du kanskje må gå via en del andre noder, så er de altså grafen sammenhengende hvis du kan nå alle nodene fra hvor som helst i grafen. Og grafene er vanligvis ikke komplette. For en komplett graf, der går det er det alle til alle forbindelser. Da går det en grein fra en node til alle andre noder. Men vanligvis så er ikke grafene komplette, det vil si altså at vi har ikke direkte forbindelser til overalt. Det som er viktig i vår sammenheng her, det er graden til en node. Og graden til en node, det angir antall greiner som er knyttet til en node, altså hvor mange greiner som går inn og ut av en node. Og en jamn node er en node hvis antall greiner er et partall. Da har vi en jamn node. Mens en node er en oddenode hvis antall greiner er et oddetall. Og en Euler-graf, det er en graf med bare jamne noder. Altså alle nodene har et partall med antall greiner som er knyttet til noden. Så det er en Euler-graf. Og i det eksempelet her, så ser vi at
Node 1 er en oddenode, for der er det tre greiner. Altså grad 3. Mens node 6 for eksempel her, er det fire greiner, så det er da en jamn node. Der er det et par tall med greiner inn. Og fordi at ikke alle nodene er jamne, så er dette her altså ikke en Euler-graf. For her er ikke alle nodene jamne nodene. Så dette her er ikke en Euler-graf. En Euler-tur, det er en sekvens av noder og greiner annen hver gang, altså en node, en grein, node og grein og så videre, annen hver gang. Og der vi starter er med en vilkårlig node, bruker alle greinene en og bare en gang, og så avslutter vi i samme node som turen starter. Det er altså en Euler-tur. Vi går en sekvens av noder og greiner annen hver gang, bruker alle greinene en og bare en gang, og avslutter i samme noden som vi starter. Da har vi en Euler-tur. Og følgelig så vil en Euler-tur løse the postman's problem. Altså vi har gått alle greinene en og bare en gang, og startet og stoppet i samme node her. Men en sammenhengende graf, den inneholder minst en Euler-tur, hvis og bare hvis grafen er en Euler-graf. Og en Euler-graf er jo en graf med bare jamne noder. Så for å løse et sånt postmannsproblem her, så vet vi at vi kan løse hvis vi har en Euler-graf. Men det betyr at grafen da må bare ha jamne noder. Vi bør merke oss her at vi kan besøke en node så mange ganger vi bare vil. Kravet til antall besøk er bare knyttet til greinene her. Hvis grafen ikke er en Euler-graf, da kan ikke problemet løses. Det vil si minst en grein må besøkes minst to ganger. Så da må vi lempe på det kravet om en og bare en gang på disse greinene her. Da må vi gå enkelte greiner to ganger. Hvis vi har en Euler-graf, altså en graf med bare jamne noder, så vil det alltid finnes en Euler-tur, og vanligvis så finnes det mange Euler-turer. Og vi trenger bare å finne en av dem. For kostnaden ved alle Euler-turene vil være den samme, siden alle greinene er med i turen kun én gang. Så det betyr at avstanden som tilbakelegges er selvsagt den samme for alle Euler-turene. Vi går alle greinene én gang, så det er bare å summere lengden på greinene. Så problemet er altså ikke å finne kostnaden for en sånn Euler-tur i en Euler-graf, men det er å finne en av disse turene. Det finnes som regel mange, og vi må da prøve bare å finne en av dem, så har vi løst problemet. Vi må også skille mellom turer og spor her. En tur, da vender vi tilbake til utgangspunktet, mens et spor nødvendigvis ikke ender opp i utgangspunktet. Hvis vi lar IK betegne en vilkårlig node, og GS betegne en vilkårlig grein, så kan vi beskrive et spor S i en graf som en sekvens av noder og greiner annen hver gang, som starter med en node og avslutter i en node. Vi starter altså for eksempel i node I0, går grein G0. Så havner vi i node I1, går G1, grein G1 og havner i node I2, og så videre. Så går vi grein GK-1 og havner i node IK. Og poenget her er at alle disse greinene her er forskjellige. Og greinene i sporet knytter da sammen nodene som den er plassert mellom. Slik at G0 knytter sammen node I0 og I1. G1 knytter sammen node I1 og I2, og så videre. Så det er da et spor her. Og hvis vi skal finne en sånn Euler-tur i en Euler-graf, så kan vi benytte Eulers algoritme igjen. Euler var da den matematikeren som beskrev dette her første gangen.
Og Eulers algoritme 1, der må vi først starte med en Euler-graf, altså en graf der det bare er jevne noder. Så vi må ha en graf med bare jevne noder, altså en Euler-graf. Og så velger vi vilkårlig en eller annen node i 0 i grafen. Vi starter altså i 0. Så skal vi konstruere et spor S i grafen som starter i I0 og avsluttes i I0. Og så på trinn 3 så skal vi finne den første noden IF i sporet S, som er knyttet til en ubrukt grein, altså en grein som ikke er i sporet S da, i grafen vår. Så vi skal først trinn 3 så skal vi finne en sånn node der det er ubrukte greina, finne den første noden der. Og i trinn 4 så skal vi konstruere et nytt spor T som starter i den noden IF da, og så slutter i IF. Og som da ikke bruker noen av de greinene som har vært brukt før i sporet S da. Og så skyter vi inn det nye sporet T inn i sporet S, slik at den nye S er lik den gamle S pluss det sporet vi fant i trinn 4, sporet T her. Putte på det som en ny tur midt i det sporet vi hadde fra før. Og så går vi tilbake til trinn 3 med det nye sporet S. Da begynner vi på nytt igjen her. Prøv å finne en ny node i sporet som ikke har, eller som har ubrukte greiene i seg. Så den prosedyren her vil løse problemet vårt. Vi vil da finne en sånn Euler-tur. Ulempen er at den prosedyren her kun virker hvis vi har en Euler-graf, altså hvis grafen bare har jevne noder, hvis det bare er et partall med antall greiner i hver node. Her skal vi illustrere et sånt eksempel. Nå var ikke greinene så veldig tydelige her, men i den grafen her så har alle nodene et jevnt tall med greina inntil, slik at dette her er en Euler-graf. Det er bare jevne noder. Og da kan vi velge vilkårlig hva som er startnoden. Så her har jeg valgt node 1 som startnode. Laget et spor som går til node 2, til 5, og så tilbake til 1. Da har vi laget et spor som starter i node 1 og kommer tilbake til node 1. Og vi har bare brukt ubrukte greiner, for å si det sånn. Så det blir da første trinn, trinn 1 og 2. Så i trinn 3 så skal vi nå finne en node med ubrukte greiner, og det er i node 4, eller node 1 til 4. Så kan vi gå via 7 og tilbake til node 1. Så da hadde vi altså disse ubrukte greinene i node 1, som vi nå benytter oss av. Lager et nytt spor, går til node 4, så til 7, og så tilbake til node 1. Så da har vi laget det nye sporet som benytter ubrukte greiner i den første noden som hadde ubrukte greiner. Så da har vi altså en tur fra node 1 til 2 til 5 tilbake til 1, og så putter vi inn det nye sporet som gikk til 4 til 7 og tilbake til 1. Da har vi puttet på og fullført trinn 5 og 6. Puttet inn det nye sporet. Og så skal vi da gå tilbake til trinn 3, finne den første noden som har ubrukte greiner. Og det er som sagt, disse ubrukte greinene her er ikke så lett å se, men det går fra node 2 for eksempel, så går det grein til 3, og så videre, slik at her vil det være node 2 da, som er den første noden her i den turen som hadde ubrukte greiner. Da starter vi i node 2, går til node 3, til 4, og så til node 2. Da har vi laget et nytt spor, eller ny tur, som da starter i den første noden med ubrukte greiner, og som returnerer til den noden. Og så putter vi inn det sporet der, slik at vi nå går fra node 1 til 2, og så putter vi da inn det nye sporet her,
går til node 3, til 4 og tilbake til 2. Og så fortsetter vi på det gamle sporet som da gikk til node 5, til 1, til 4, 7 og tilbake til 1. Så vi putter altså på, når vi kom til node 2 så hadde vi ubrukte greiner, da laget vi en ny tur som gikk, startet i node 2 og gikk tilbake til node 2. Så putter vi det på. Gikk fra node 1 til 2 og så putter vi inn det nye sporet inn. Og så fortsatte vi på det gamle, sånn som der. Og nå har vi fortsatt noder med ubrukte greiner, slik at nå er det bare node 3 som er den første noden. For turen vår gikk jo fra node 1 til 2, så til 3, og så videre. Men i node 3 så har vi ubrukte greiner. Så da bruker vi node 3 som utgangspunkt, og så skal vi lage et nytt spor. Og det kan da gå fra node 3 til 8, til 6, til 5, til 7, og så tilbake til 3. Da har vi laget det nye sporet. Der vi tok altså den første noden i det gamle sporet, den første noden i det gamle sporet som hadde ubrukte greiner, så laget vi, med utgangspunkt i den noden, laget vi en ny tur som startet i node 3, gikk til 8, 6, 5, til 7, og så tilbake til 3. Og det vi gjør nå, det er å putte inn det nye sporet i det gamle. Så da startet vi i node 1, går til node 2, og når vi kommer til node 3, så putter vi inn det nye sporet. Så da går vi til 8, til 6, til 5, til 7, og til 3, og så fortsatte vi på den gamle turen vår, som var til node 4, 2, 5, 1, 4, 7, og tilbake igjen til 1. Så da har vi en sekvens her. Her er satt opp tallet på de greinene vi skal gå. Vi starter altså node 1. Første greina er fra 1 til 2. Andre greina er fra node 2 til 3. Tredje greina er fra 3 til 8. Fjerde greina er fra 8 til 6. Femte greina er fra 6 til 5. Sjette greina er fra 5 til 7. Sjuende greina er fra 7 til 3. Åttende er fra 3 til 4. Niende er fra 4 til 2. Tiende er fra 2 til 5. Ellevte er fra 5 til 1. Tolvte er fra 1 til 4. Trettende er fra 4 til 7. Og den siste 14. greina er da fra 7 til 1. Og da er vi tilbake til der vi startet. Så da har vi laget en Euler-tur. Og dere kan prøve dere på det akkurat det samme, men velge en annen sekvens. Dere vil finne ut at her er det mange muligheter. Men poenget er at alle går greinene bare en gang, slik at den totale lengden er den samme uansett. Så det er bare om å gjøre å finne en sånn Euler-tur her. Og den prosedyren vi gikk gjennom, den vil altså gi oss en sånn Euler-tur. Det neste vi skal kikke på er et Euler-spor. For det er jo svært mange grafer som inneholder odde noder, altså at det er ikke bare jamne noder. Og det betyr at de da tilfredsstiller ikke kravet til en Euler-graf. Men hvis grafen inneholder nøyaktig to odde noder, da kan vi konstruere det som kalles for et Euler-spor. Og et Euler-spor i en graf, den starter i en node og slutter i en annen node, og så har den med alle greinene i grafen en og bare en gang. Så da går vi også alle greinene kun en gang, men da er start- og stopppunktet ikke i samme node. Og da er situasjonen den at en sammenhengende graf inneholder minst et Euler-spor hvis og bare hvis grafen inneholder nøyaktig to odde noder. Så vi kan altså lage et sånt Euler-spor der alle greinene går kun en gang. Og et Euler-spor er da slik at vi starter i en node og stopper i en annen node. Så går vi alle greinene en gang. Men sånne Euler-spor kan vi lage kun hvis grafen inneholder nøyaktig to odde noder. Og for å finne et sånt Euler-spor i en graf, så skal vi benytte Eulers algoritme 2.
Og den nesten lik den vi gjennomgikk i sted. Da skal vi, for å lage Eulers algoritme 2, altså et Eulers spor og ikke en Eulers tur. For å lage et Eulers spor, så må vi anta at grafen har nøyaktig to oddenoder. Og vi kaller den for node IS og IT. Det er de to oddenodene. Alle andre noder er jamne. Og i trinn 1 så skal vi velge en av disse oddenodene som start. La oss kalle den for IS. Og så skal vi lage et spor i grafen, lage et spor S da, i grafen, som starter i node IS, og så slutter med den andre oddenoden, IT. Da skal vi altså lage et spor. Og så er det tilbake til den samme prosedyren som i sted. Skal vi finne den første noden, IF, i sporet S, som er knyttet til en ubrukt grein, altså som ikke er med i sporet, i den grafen vår. Og så skal vi da konstruere et nytt spor T som starter i IF og slutter i IF, og som ikke bruker greiner i det sporet vi allerede har. Og så i trinn 5 så lar vi det nye sporet S være lik det gamle sporet S pluss den nye sporet T her som vi hadde her. Da skyter vi inn det nye sporet T inn i den gamle sporet S her. Da får vi den nye S. Og dette her, trinn 3-6, er jo nøyaktig det samme som vi hadde i stedet, bare trinn 1 og 2 som nå er endret i forhold til algoritme nummer 1, der vi skulle finne en Euler-tur. Så en Euler, et Euler-spor, da skal vi altså starte i en av disse oddenodene og lage et spor som stopper i den andre noden i trinn 2. Og fra trinn 3 og ut så er det akkurat det samme som for en Euler-tur. Og igjen så vil kostnaden være den samme om det finnes ett eller flere sånne Euler-spor i grafen. Men det er jo ganske begrenset for hvilke problem vi er i stand til å løse med en algoritme her, for at den krever altså at det finnes to og bare to oddenoder i grafen. Da kan vi bruke den algoritmen her. Vi skal illustrere den også. Det vi har gjort her, det er å putte på returgrein fra 6 til 7 og mellom 7 og 8, slik at node 6 og 8 nå er blitt oddenoder. Så nå har vi to oddenoder, node 6 og node 8 er nå oddenoder. Og det betyr at det er de to nodene vi nå skal lage et spor imellom. Så vi starter i node 6, går via 7 til node 8. Da har vi gjort trinn 1 og trinn 2. Startet i den ene oddenoden, laget et spor som ender i den andre oddenoden. Da har vi gjort unna trinn 1 og 2. Og i trinn 3 så skal vi finne den første noden som har en ubrukt grein. Og det er jo node 6. Og der kan vi for eksempel lage et spor som går til 8, til 3, til 7, til 5 og tilbake til 6. Sånn som det der. Og det vi skal gjøre nå, det er å putte det sporet inn først, faktisk. Eller vi jukser litt, vi går fra 6 til 7 til 8, og så til 3, til 7, til 5, til 6, og så til 8. Så her har vi på en måte jukset litt. Vi kunne jo godt tatt den sekvensen der også, ser vi. Så her har vi vært litt inkonsistente, men det spiller jo ingen rolle. Og da er det neste trinn igjen, tilbake til trinn 3, finne den første noden med ubrukte greiner. Det er node 7. Da kan vi lage et spor som går til 4, til 1, og tilbake igjen til 7. Og så skal vi putte det inn i den gamle turen. Da går vi fra node 6 til 7, til 8, til 3, til 7. Og så har vi puttet inn det nye sporet der nå, til 4, til 1, og tilbake igjen til 7. Så fortsetter vi til 5, til 6, og så til 8. Sånn som det der.
Og så er det neste igjen å finne den første noden med ubrukte greiner. Og det blir bare node 3 nå. Da skal vi konstruere et nytt spor i node 3. Det kan gå til node 2, til 1, til 5, til 2, til 4 og så tilbake til 3. Og da er det bare å putte på det nye sporet i det gamle. Vi starter altså i node 6 til 7. Så går vi til 8. Så går vi til node 3. Så putter vi på det nye sporet til 2, til 1, til 5, til 2, 4 og til 3. Da var det nye sporet, og så fortsatte vi på det gamle. Fra 3 til 7, til 4, til 1, tilbake igjen til 7, til 5, til 6 og så til 8. Og dette her kan dere da kopiere nå ved at dere kjører den PowerPoint-filen her, og så tar dere presentasjonsmodus, så kan dere trykke dere frem og gjenta det her selv. Så her er da et sånt Euler-spor, der vi starter i en node, node 6, så stopper vi igjen i den andre Odd-noden, node 8. Og et sånt Euler-spor kan være at vi går fra node 6 til node 7, det er grein 1, grein 2 er fra 7 til 8, så den tredje greina er fra 8 til 3, fjerde er fra 3 til 2, femte er fra 2 til 1, sjette greina går fra 1 til node 5, den sjuende fra 5 til 2, åttende greina fra node 2 til 4, niende fra 4 til 3, og så fra tiende greina fra node 3 til 7, ellevte fra 7 til 4, den tolvte greina fra 4 til 1, den trettende greina er fra 1 til 7, den fjortende er fra 7 til 5, den femtende er fra node 5 til 6, og den siste greina, grein 16, er fra node 6 til 8. Da har vi altså startet i den ene Odd-noden, og endt opp den andre Odd-noden. Så da har vi laget et Euler-spor. Men det kan vi altså kun hvis grafen har bare to Odd-noder. Da har vi gått alle greinene kun en gang. Så kommer en variant av the postman's problem, som kalles for the Chinese postman's problem. Vi har jo nå løst postman's problem ved grafer med bare jamne noder. Da kan vi lage en Euler-tur. Og så har vi sett på tilfellet med bare akkurat to odde noder. Da har vi laget et Euler-spor. Og da er det ikke nødvendig å gå noen veier her to ganger. Men i alle andre grafer så vil postmannen være nødt til å gå en eller flere greiner minst to ganger. Og det er det som da kalles for the Chinese postman's problem. Hvilke greiner må gås flere ganger? Og hvordan finner man en tur der alle greinene besøkes minst en gang? Og man skal starte og slutte i samme node, slik at kostnaden blir minst mulig. Og det kalles det Chinese postman's problem, for at det var en kinesisk matematiker, Mei Ku her, som formulerte problemet første gang i 1962. Og først på 70-tallet så ble da løsningsteknikken utviklet. Det var en matematiker som hette Edmunds. Og teknikken kalles for matching. Så the Chinese postman's problem går altså ut på matching. Og den bygger på følgende generelle egenskap. Ved alle sammenhengende grafer så er det alltid et jamt antall odde noder i grafen. Det kan være null odde noder. Hvis det er en Euler-graf så er det ingen odde noder. Det kan være to Odd-noder, da kan vi lage et Euler-spor. Eller det er fire, seks, åtte og så videre. Det er alltid et jamt antall Odd-noder i en sånn sammenhengende graf.
Og det vi gjør med matching, det at vi utvider grafen med nye greiner, slik at de odde nodene parvis knyttes sammen. For hvis vi har to odde noder, og så knytter de sammen, så blir de ikke odde lenger. Da blir de jo jamne nodene, for da får de en ny grein begge to, og da er plutselig en jamn node. Så vi parer altså sånne odde noder, to og to, og dermed gjør vi dem om til jamne noder. Og på den måten så ender vi opp med en Euler-graf. Og da kan vi bruke Eulers algoritmer for å finne turen. Og matchingen går da ut på hvilke eksisterende greiner skal vi benytte for å pare dem med odde nodene. Altså vi går da noen greiner to ganger og putter på det som en ny grein. Så vi skal altså bruke eksisterende greiner og legge dem på som en nye greiner for å pare dem med odde nodene. Og på den måten så matcher vi altså alle odde nodene. Og vi skal finne den matchingen som samlet gir den rimeligste Euler-turen. Og da har vi også funnet de greinene som da må gås to ganger. Så vi skal altså matche disse odde nodene her, slik at matchingen blir kortest mulig. Og hvis det nå er n odde noder i en graf, så vi vet at n er et partall, og antall parvise matchinger her, det blir da n-1 ganger n-3 ganger n-5, og så videre. Så hvis vi har 6 odde noder, så blir antall matchinger her, det blir 6-1 ganger 6-3 ganger 6-5, altså 5 ganger 3 ganger 1. Det blir 15. Så det betyr altså at det i så fall er 15 ulike matchinger. Her har vi en del odde noder. Node 2 og node 3 ser vi er odde. Det samme er 5 og 8 og 9 og 12. De har også tre greiner. Og node 14 og 15. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sånne noder som er odde. Da. Node 2, 3, 8, 9, 12, 14 og 15. Og hvis kostnaden loddrett her er 1, og vannrett er kostnaden 2, altså den er dobbelt så lang bortover her som nedover, så vil vi hvis vi nå matcher, her et eksempel på en matching, vi matcher node 2 og 3, putter på den greina her som en grein som må gås to ganger, matcher nummer 5 og 9, den greina må altså gås to ganger, og matcher node 8 og 12, den greina her må gås to ganger, og node 14 og 15 matcher vi, så det betyr at den greina her må gås to ganger. Da ender vi opp med en graf med bare jamne noder. Nå har vi gjort om disse odde nodene til noder som blir jamne. Da. Og merkostnaden blir da en kostnad på 2 pluss 1 pluss 1 pluss 2, altså en merkostnad på 6. Men dette er jo bare en mulig matching her. Og hvis vi har 8 her, så får vi da egentlig 7 ganger 5 ganger 3 ganger 1, som blir totalt 105 ulike matchinger. Så her må vi egentlig lage en sammenligning av totalt 105 ulike matchinger, så skal vi finne de matchingene som er billigst. Så vi ser at dette tallet her, når vi hadde 6 noder, så hadde vi 15 ulike matchinger. Putter vi på en, to odde noder til, så får vi må vi gange dette her med 7, 15 ganger 7, og da er vi oppe i 105. Altså. For nå får vi 8-1 ganger 8-3 ganger 8-5 ganger 8-7 ulike matchinger, og det blir altså når vi ganger, multipliserer ut det her, så får vi 105 alt i alt.
Så her må vi nå lage en tabell over 105 ulike koblinger her, og så må vi finne ut lengden på hver av disse 105 ulike matchingene, og så må vi velge de matchingene som gir oss korteste lengde. Her et annet sånt eksempel. Her det fire odde noder. Node A det tre greiner, node C det tre greiner, node D tre greiner, og node B det tre greiner. Så det da alle andre noder enten to eller fire greiner inn, så de da jamne. Og så skal vi nå for enklere skyld anta at alle greinene her like lange, så det alle greinene har en kostnad på 1 her. Hvis vi matcher A og B, så får vi en kostnad på 1, 2, 3 for eksempel. A til C, det er en kostnad på 1 pluss 2. A til D, det er mange måter å gjøre det på, den blir 1, 2, 3, 4, 5 og 6 for eksempel. Fra B til C blir 1, 2, 3. Fra B til D, 1, 2, 3, 4, 5. Og fra C til D, for eksempel 1, 2, 3, 4. Så det da kostnadene ved å gjøre disse her ulike matchingene her da. Og hvis vi nå parer A og B som en matching, og C og D som en annen matching, så får vi altså en kostnad fra A til B var en kostnad på 3, og C til D var en kostnad på 4. Da får vi altså 3 pluss 7. Nei, 3 pluss 4 som 7. Den andre matchingen å matche A og C og B og D. Og A og C har en kostnad på 2, og B og D har en kostnad på 5. Da har vi også opp igjen totalkostnad på 7. Og den tredje mulige matchingen å matche A og D og B og C. A og D har en kostnad på 6, og B og C har en kostnad på 3. Da har vi oppe en kostnad på 9. Da ser vi at det to matchinger som like gode, enten matching 1 eller 2. Matching 1, da det A og B vi knyttet sammen, og C og D. Da har vi en Euler-graf, hvor da alle nodene plutselig jamne. Den andre matchingen som akkurat like god, det å matche A og C, og D og B. Her har vi to alternative matchinger som begge like gode i kostnadsmessig sett. Og da ender vi altså opp med en Euler-graf, som vi da kan bruke Eulers algoritme på. Vi kan altså velge matching 1 eller 2. Og hvis vi nå velger matching 1 her, så legger vi altså de nye greinene mellom A og B, og C og D. Da har vi en Euler-graf og kan lage en Euler-tur. Men hvis vi matcher nå bare to av disse nodene her, da ender vi opp med en graf med nøyaktig to odde noder, og da kan vi lage et Euler-spor. Og da velger vi jo da den matchingen her som billigst når vi matcher to noder, og det A og C. Hvis vi matcher A og C her, så har vi en kostnad på 2. Og da får vi en graf med nøyaktig 2 odde noder. Så hvis vi matcher A og C her, så står vi igjen med en graf med 2 odde noder, nemlig B og D. Og så kan vi lage et Euler-spor med utgangspunkt i disse 2 odde nodene her. Og et Euler-spor vil jo da være billigere enn en Euler-tur. For en Euler-tur, da må vi også matche to andre noder. Da er det ikke bare A og C, da må vi også matche B og D i tillegg. Da får vi en merkostnad på 5. Men vi skal nå tilbake til vårt opprinnelige problem. Og det meste som skulle betjene alle greinene i det nettverket her. Og her det node 1 og 2 og 3, 4, 5
og 7 som er odde noder, altså vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 odde noder. Og da vet vi at vi har 15 mulige matchinger. Og her har jeg listet opp de 15 mulige matchinger. Vi skal altså matche 1 og 2, det er den første her. Den har en avstand på 2, så skal vi matche 3 og 4, den har en avstand på 7. Så skal vi matche 5 og 7, som har en avstand på 3. Og i så fall så blir totalen matchingen her en avstand på 12. Den andre er å matche 1 og 3, 2 og 4 og 5 og 7. For en total matching på 10. Tredje er å matche 1 og 4, 3 og 2 og 5 og 7. Total matching på 14 her da. Den fjerde er å matche 1 og 5, 3 og 4 og 2 og 7. Da blir totale lengder på de greiene som må gå to ganger blir 22. Det samme er i matching nummer 5, der vi matcher 1 og 7, 3 og 4 og 5 og 2, og så videre. Matching 6 er det 1 og 2, 3 og 5, 4 og 7. Så poenget her er at vi nå må prøve å liste opp en tabell over alle disse nodene, 1, 2, 3, 4, 5 og 7, og hvor mange måter er det vi kan endre på den sammenstillingen, og vi vet at svaret er 15 ulike matchinger her. Så da må vi lage en tabell der vi nå matcher disse her 6 nodene på 15 ulike måter. Så må vi finne kostnaden for alle de 15 matchingene. Så det blir da, dette her er the Chinese postman's problem. Finne seg 15 matchingene her. Så vi må altså lage oss en tabell med 15 matchinger der vi matcher nodene 1, 2, 3, 4, 5 og 7. Så altså det er 3 par av noder som skal matches her. Og det er 15 mulige måter å gjøre det på. Og vi ser at den billigste er matching 2, der vi kobler 1 og 3 sammen, kobler 2 og 4 sammen, og 5 og 7 sammen. Da får vi en kostnad på 10. Hvis vi ikke matcher alle, men bare 2 par i stedet for 3 par, da kan vi slippe unna med, det er ikke så lett å se her, men jeg har prøvd å ta det med bold etter denne her. Nå det 1 og 2 og 5 og 7 vil da gi en kostnad på 2 pluss 3, altså en kostnad, mer kostnad på 5. Og det samme har vi vel også her borte, 1 og 2 og 3 og 5. Har også en totalkostnad på 5, så er vi 2 pluss 3. Så det er en alternativ matching. 1 og 2 og 3 og 5. Og da ender vi opp med 2. Nøyaktig 2 odde noder, for da er det et sett med noder vi ikke har. Et sett med odde noder vi ikke har matchet. Men da kan vi lage et Euler spor i stedet for en Euler tur. Og da er det en matching vi kan unngå, for å si sånn, vi sparer oss en avstand. Så hvis vi nå summerer lengden på disse veistykkene her, så er summen 91. Og hvis vi skal lage en Euler-tur der vi starter og stopper i samme node, så vet vi at det er da det billigste matchingen er en ekstra tur på 10. Da må vi gå mellom 1 og 3 en ekstra gang, mellom 2 og 4 en ekstra gang, og mellom 5 og 7 en ekstra gang. Totalt ekstra lengde på 10. Så da ender vi opp med en totallengde på 101. Hvis vi da skal starte og stoppe i samme node. Men hvis vi nå lar være å foreta den siste matchingen her, så kan vi altså matche node 1 og 2 samt 3 og 5. Og den som var antydet her borte var den. 1 og 2 og 3 og 5, ja. Da har vi en kostnad på 2 pluss 3, altså en ekstra kostnad på 5. Eller vi kan gjøre sånn som her, vi går matcher 1 og 2 og 5 og 7. Da får vi også en ekstra kostnad på 5. Og da har vi oppe i en totallengde på 91 pluss 5, altså 96. Og da står vi igjen med, hvis vi bruker den varianten her, da står vi igjen med at node 4 og 7, som er de odde nodene.
Da har vi ikke matchet nummer node 4 og 7. Og da kan vi bruke det som kandidater for start og stopp noda i et Eulers spor. Og det er det vi skal gjøre nå. Det rekker vi akkurat før tiden er ute. Skal vi lage et Eulers spor. Der vi bruker de odde nodene 4 og 7. Og da har vi altså matchet node 2 og 1 og node 3 og 5. Så da har vi laget en graf med nøyaktig to odde noder. Og vi bruker altså nå node 4 og 7 som odde noder. Vi kunne ha brukt matcha 1 og 2 og 5 og 7 og dermed stått igjen med 3 og 4 som de odde noder. Men nå skal vi altså bruke 4 og 7 som odde noder. Og da kan vi for eksempel starte i node 4, gå via 5, eller starte i node 7, gå via 5 og ende opp i node 4. Da har vi laget den første turen vår, eller første sporet. Så vi starter node 7, går via node 5 til node 4. Det blir spor S. Det blir da trinn 2 her, og i trinn 3 så skal vi finne den første noden i sporet som er knyttet til en ubrukt grein. Og det er jo node 7 har jo fortsatt ubrukte greiner. Så da har jeg sagt at det går fra node 7 til 4 til 2 til 5 til 6 og så tilbake til 7 før vi da fortsatte på det opprinnelige sporet vårt. Da blir det altså grein nummer 1, nummer 2, grein nummer 3, grein 4, grein 5 som vi putter inn før det er vårt opprinnelige spor da. Så her har vi altså juksa for å si det sånn og tatt det nye sporet først. Ikke puttet det på til slutt. Men det spiller ingen rolle når vi, hvor vi putter inn det nye sporene. Da er vi helt fritt det. Men igjen, når vi nå skal finne den første noden med ubrukte greiner, så er det fortsatt node 7 som har ubrukte greiner, ser vi. Vi har to greiner her som ikke er brukt. Så vi kan da lage et fortsatte og lage nye spor i node 7. Og det jeg har gjort her nå, at vi går da først fra node, går den gamle sporet først, 1 til 4, så til 2, så til 5, så til 6, så til 7. Og så putter jeg på det nye sporet fra 7 til 9 til 8 og tilbake igjen til 7. Og så fortsetter vi på det gamle sporet her. Så når jeg putter inn det nye sporet her fra node 7 til 9 til 8 og tilbake igjen til 7, da har jeg puttet inn på slutten av det gamle sporet her. Nå er den første noden med ubrukte greiner her, det er node 2. Og det er konstruert et nytt spor her da, som går fra node 2 til 1, og så tilbake til node 2, da vi da bruker den nye match-greina her, det er returgreina, den greina som må gås to ganger. Så går vi tilbake igjen, samme greina som vi gjorde mellom 1 og 2 da. Og så
skyter vi inn det sporet I den andre greina etter den andre greina, slik at vi starter altså I node 7, går til node 4, så til node 2, og så putter vi på den nye greina her, går til 1 og tilbake igjen. Nå går vi altså den greina her to ganger. Så fortsetter vi. Grein 5, grein 6, grein 7, grein 8, grein 9, grein 10, 11 og 12. Sånn som det der. Og da skal vi gå tilbake til trinn 3 med det nye sporet her. Og da den første noden nå, som har ubrukt det greina, jo blir jo da node 1. Når vi hadde kommet her fra node 7, 4 til 2 og så til 1, så ser vi at her har vi ubrukte greina. Og det som gjort nå, at I node 1 går vi til node 3, til 5, og så til 8, til node 6, til 3, og så går vi greina tilbake til 5, og så til node 1. Det blir da det nye sporet. Og da ender vi altså opp med at vi starter I node 7, første greina, andre greina, tredje greina, så putter vi på det nye sporet, fjerde, femte, sjette, sjuende, åttende, niende, tiende, ellevte, tolvte, trettende, fjortende, femtende, seistende, syttende, åttende og nittende greina. Da har vi gått alle greinene en gang, og to av greinene har vi gått to ganger, nemlig greina mellom node 1 og 2, og greina mellom 3 og 5. De har gått to ganger. Og da får vi et totallengde på 91 pluss disse ekstra lengdene her mellom node 1 og 2 og 3 og 5, som hadde et totallengde på 5. Da vi oppe I 96. Da har vi altså et Euler-spor. Da har vi gått alle greinene minst en gang, og det to greiner som gått to ganger. Da står vi igjen med to oddenoder, så vi starter altså I node 7 og stopper I node 4. Og hvis vi skulle pare dette her, slik at alle greinene gikk, slik at vi startet og stoppet I samme node, så måtte vi også ha paret node 4 og node 7. Og da får vi enda ekstra greina. Så det billigste selvsagt et Euler-spor, der vi kan starte og stoppe I ulike noder. Men da har vi vært gjennom det Postman's problem, som altså en grafisk prosedyre her. Og det vanskeligste altså hvis vi nå har, ikke har en Euler-graf, og heller ikke kan lage et Euler-spor, at vi har mer enn to oddenoder, for da må vi til med matching. Og da får vi plutselig en sånn kombinatorisk problemstilling, at vi skal prøve å, I vårt tilfelle her, da, kombinere tre mulige matchinger, altså tre par av noder som skal matches, og det da totalt 15 måter å gjøre det på. Da må vi prøve å finne ut alle de 15 måtene og regne ut alle de 15 kostnadene. Så problemet med the postman's problem hvis vi må løse en graf med mer enn to oddenoder, for da må vi til med matching, altså det Chinese postman's problem. Og det matchinga som problemet vårt. Sette opp alle mulige kombinasjoner og finne den billigste. Og det rett og slett bare tålmodighet som må til liste opp det. Men da har vi avsluttet eksempel 40, postman's problem.